Dag Solstad, du har bestilt meg. Ja, hei, kom inn. Fint at du kom da. Jeg har en pocketutgave av det også. Hei. Ja, du kan i grunn bli med meg inn på soverommet med en gang, du. Det er forresten Tove Nilsen som jeg ble ferdig med forrige uke. Oi! Jeg holder på med Kjærstad, jeg. Han er helt fantastisk, altså. Du, kan ikke du sette deg opp sammen med Tove Nilsen så lenge, så plukker jeg deg opp etterpå? Den har kommet fra Italia, sa han. Men egentlig kommer fersken helt fra Kina. Det var noe av det vakreste